Og velkommen til visning av produkter i delleveranse 2 på sykler. Det er igjen en 318 sykkel som vi har fått på kontrakt. Og syklen her, den skiller seg også ut fra det du har vært kjent med tidligere. I delleveranse 2 er det nemlig slik at du kan velge på ett artikkelnummer og få en komplett sykkel inkludert ledsagerstyring. Så på den kontrakten her så kan du altså velge sykkel enten uten ledsagerstyring eller med ledsagerstyring. Cyklen her, den er for brukere som er fra skolealder og helt opp til voksne brukere. Ja, modellen her vil kunne leveres helt opp til brukere som er 190 cm lange. Derfor så vil du se at den oppfyller vei- og trafikkloven. Den har skjerm og foran og bak. Den har lys og lykt, og den har også dynamo innbygget i forhjulet her, slik at du slipper å ha noen dynamo som gir tyngre motstand, men at det må være like lett å trille som om du ikke hadde på noen dynamo. Cyklen her, den har utstyrt med komforthåndtag. Den har en god parkeringsbremse, som du kan slå av og på, når du skal av og på cyklen. Cyklen har KURU som standard, de har alle 318 cyklene. Og når vi ser på pedalene, så går pedalene automatisk fremover og bakover når vi skyver cyklen. Og det er jo fordi at vi skal kunne hjelpe brukere med enten å lære å sykle, eller ivareta bevegelsen som er så viktig, og som er så lystbetont når det gjelder akkurat hjelpemidlet sykler. Når det gjelder tilbehøret her, så kan du få mange forskjellige typer pedaler med fiksering. Du kan få kroppsstøtte, håndfiksering, du kan også få hodestøtte. Ja, valget er ditt, og valget er mange. I delleveranse 2 så er det altså sykler som er fra 16 tom og opp til 26. Og fanger opp brukere som er rundt 5-6 år, men altså fra skolealder, og opp til store voksne. Så det er det der å si om delleveranse 2. Vi ønsker lykke til.